Det helt ufattelig at her var denne Pompeii altså oversvømmet av lava og aske og sot. Det tok livet av 2000 mennesker her, av til sammen 20 000. Nå skal vi da inn i dette rommet her. By, for animals and for people ambulance that's having, their merchandise. Could be a nice framework for you. In the background you see the Vesuvus. And then we enter here into the public baths. Og Berit bruker mobilen når skal ringe hjem. Nå skal vi altså da gå inn i badene i Pompeii. Her er badeikke. Der ser vi altså originale mosaikkene på gulvene her. Helt utrolig. Er det originale farver, eller? Og her har vi da badet. Det er konstruert kanskje for ca. 2000 år siden. Hei! En spesiell båt. Inside there was cold water. They could go at the end in order to tonify their muscles. If you look below the window, you see the head of Poseidon, the god of the sea, the protector of the public lands. In that water they could put a lantern to utilize when it was dark. The floor, the mosaic here, as well as in the other rooms, is original. Det er vel altså inne i et av badene her i Pompeii. Er det ikke det, Berit? Et av badene? Jo, det er originale statuer som er rundt hele. Se på taket. Det er jo helt fantastisk. Det er en seng, altså. Når vi var i baden, skulle vi altså ha en seng å hvile på, ja. Hva sier sengen, altså? 2000 år gammel seng. Se på føttene, hvordan det er konstruert. I said this one, here, then we go there. In those days, because it collapsed due to the weight of ashes and bones. From here, we go into this. This is the most illuminated room. The windows, they were also provided with the glasses. Like a fountain, cold water coming from your out and your in. When it was full of water, down on the floor, so more condensation, more steam, given to the town of Pompeii by two magistrates whose names are written in copper on the age, original, as well as the price, 5,000 sesterces, the currency of those days. Why did they give it? Dette er et stykke marmor, og dette var en fontene som ble gitt av to magistrater som skulle ønsket å bli gjenvalgt for tredje gang. Og navnene står skrevet i kopper og så prisen. Hva var det her inne på noe? Det er hjulspor faktisk, altså. Du kan se hjulspor i steinen. Det er rart å tenke. Things which were here. This was a thermopolium, warm, polium 7. You can compare it to a modern snack bar, Twin Peaks, or nowadays. So refreshing, soon after they had been in the sauna to take it. Jeg tenker også dette var en slags fryse- eller kjøleskap. Du kunne da kjøre ned matvarene på sommerstid. Se her de store steinene som folk skal gå på for ikke å stoppe ned i kloakken. Så her fløt det altså rett og slett kloakk. Som tenkte dere. Mens vi måtte da gå på disse fortellene. Men det må jo ha luktet noe forferdelig. Og her ser vi altså disse steinene som du måtte hoppe på, for her fløt det kloakken i disse gatene.
The ediles, they were in charge of the construction of roads, but the owners, the landlords, they were in charge of their own pavement, so they want to put some. Ser vi kloakkaten altså? Mange hundre meter bortover. Det må ha luktet noe grusomt. Velkommen til mitt hus. Havet. Faun? En faun. Ja. So we have the vestibulum, which is the entrance. To etc. That Så vi altså rester etter det originale arbeidet på veggene. Det var altså toalettet vi så. Så vi altså at de brukte faktisk ursten og lagde disse runde søylene, og så la de på en sement. Og så formet de så de så ut som granitt. Det er litt utrolig å tenke på at de gikk kloakk i disse gatene. Altså. Helt fantastisk. Vi ser altså spor etter kjerrejord. Så vann og kloakk har altså da rent i disse gatene, mens de samtidig har brukt vogner og trillet med hest og kjerre her. Kloakkrenner fra huset som da rant ut sammen. Enorme dimensjoner over byen. Vi ser det satt navn på veiene her i det gamle Pompeii. It's important because it was built almost at the end of, was restored almost at the end of the life of Pompeii, that's to say after the earthquake of the year 62. They were all in one merchants, as I say. But when it was painted, it was not meant in a pornographic way, only to keep away the envious eyes of their richness. This was the meaning. But anyway, now that you're going to take a look, don't make... Det låst opp, og så var han veldig nysgjerrig på å se på vår reaksjon på det. Da kunne vi se på han. Vi er altså inne i de to rike brødre som bodde i Pompeii for 2000 år siden. Atrium of the house. The roof has been restored in its original form as it was in those days, with that opening called the compluvium and here impluvium, to catch the rainwater. But these two brothers, they were rich, so the main purpose was that it was utilized as a skylight. Come closer, there people cannot go through. Skylight. Left and right, each brother would have his own tiny bedrooms, and against the wall there were two money chests. The rainwater, anyway, through the hole down in a water tank was collected of love. You will see. Så de har på kjøkkenet, slik som det var for 2000 år siden. Slik som de har i India i dag, i de fleste hjemmene. Ja, det der er soverommet for 2000 år siden, der, hvor de har malt på veggene. Forskjellige nevninger minst. Og det var det han der. Dette er soverommet til en av brødrene. Soverommet til en av brødrene, ja. Utrolig, to rike brødre altså, som var handelsmenn, som kjente seg rike på å selge vin. De fikk bygget dette store, flotte huset. Og her kommer vi altså ut til en have, en nydelig have. Jeg vet ikke hva du ser nå.
ser vi også da originale veggmalerier. Som altså utrolig nok er så godt bevart. Around the room, you see cupids with wings. This floor is the same 2000. Okay, we can go out. Dagliglivets oppgaver som foreviget her. Hva? Those bassets. The garden was also surrounded by statues. Bankar? Ja. Det er lamper på veggene her. Det blir reflektert. Nei, her er originale. Here, the original water tap Nei. to adjust the flow of the water. Original. Altså, The one second century BC. vannledninger som altså gikk her. Se her, 2000 år gamle vannledninger som førte vann bortover. De er ganske Different things, bird, or here for instance is Hermes with wings, 4 blocks. They were combined with this iron, lead, iron imported. Imagining a crowd at the street while mothers talking, the little boys in the fountain, because it would always have a continuous flow coming out of the water. Så akkurat nå at de rike vil ikke ha noe bråk fra kjerrer og hester i disse gatene. Men kloakken hadde de. En gang imellom så gikk det noe. Det ser det ut etter. Ja. Og her ser vi steinene som ble lagt ut, hvor de måtte hoppe fra stein til stein over kloakkrennene. Ci sono tanti brutti, every day, rirna. Alle morgen, si sono imbruttiti. Innimellom så finner vi små hunder. Så ligger det altså et menneske, forstenet menneske. Inside of this block of egg, an empty space left. Culturally was Greek, but politically was Italian. Surrounded, as we can see, by peripteral, these columns in a Doric style. It erects on a high podium with the 6 Corinthian columns, the altar for the sacrifice, and above that Ionic column, you see what is left of a sack are in the Museum of Naples. Okay. Statues. Byen var jo enormt stor, det var jo 20 000 mennesker her. Her ser vi altså ruinene som ligger da ut mot Middelhavet. Vi er ved utgangen til Pompeii, og her ser det bevis på at Terje også har vært med, og der ser vi et stort område bak oss. Med Terje i forgrunnen igjen. Hvor vakkert dette her med en gang må ha vært. De flotte buegangene vi snakker om for mer enn 2000 år siden, så blir altså byen anlagt.
Tusenvis av souvenirshopper da, som ligger her sånn, ved foten av disse ruinene. Og en av de som lar seg friste selvfølgelig Berit. Kjøp, kjøp. Hvis du skal ha en sånn en, så... Ser ut helt vild dette kamé. Det så skjell som de har tydeligvis. Jeg har vært på sånn fabrikker der de laver det, det er litt kjømme. Mye vakkert er det ikke, men og her ser vi altså nå Vesuv i det fjerne. Og vi skal altså da ut og ta en liten titt på Napoli. Har nu en taxi. Pompeii. Ja, og her er Berit på full fart da, mot Napoli. Her likte hun seg ikke når hun var her siste gang i 1972. Gutta var vist helt ville. Og her på toppen så har vi da en borg. Hva? Hva? Ja, men i all verden. Det kommer til svær, svart greie inne på linse. Ja, det er noe som har gått i stykker inni det. Se på det svarte der, Ja, det er noe som har gått i stykker. Ja, men man kan ikke se det der, vet du. Enorm trafikk. Tuting og skriking. Skal vi inn på borgen her da, skal vi se hva det kan være for noe rart. Se på den døra, enorm. Fordi at Terje spiste is, så har ikke vi penger nok til å komme inn og få sett dette fine her. Is er mye viktigere enn noe annet. Berit, Nei, jeg synes det er gyselig. er det gyselig? Jeg liker det. Du vil heller sole deg på båten? Ja. Ja, da gjør vi det, og så tar vi oss en øl der da. Ja. Da gjør vi det. Og her ser vi i hvert fall havna med Vesuv i det fjerne. Ellers er byen preget av sånne høyhus på 5-6 etasjer. Og ingen åpne plasser. Så det er ikke så veldig koselig, sier Berit her. Ja, det var ikke lange turen i Napoli. Helt matte er vi ikke bare å komme 100 meter inn. Vi får gå ombord igjen. Så skal vi late oss litt, og så sole flesket vårt da. Så skal vi gå inn her. Der er vi barna i en av barene her, og her koser folk seg. Skål da! Hallo? Står det ikke no smoking der, Terje? Hva? Det står det ikke no smoking der. Ser du ikke det? Jeg vet ikke.
se på nå. Vinner. Og her er det vanskelig å... Jeg finner aldri fram her, Aldri. Berit må alltid være min ledestjerne. Berit finner alltid frem, men jeg finner aldri frem. Når vi kommer til denne brede korridoren, da begynner jeg å kjenne meg igjen. Og der står det lege. Hva hadde jeg trengt? Her ser vi fra lugaren vår da, en luksusyacht som er på vei ut. Det er en ny Onassis. Og vi er på havnen i Napoli. Her er vi broren. Det är 51, 76. Og så spiser vi middag da, vi har forlatt Napoli, og spiser middag sammen med 3 skjønne unge damer her. Og en er økonomisk, og 2 er meget uøkonomiske. Dere får gjette hvem jeg mener. Og så spiser vi deilig mat, og jeg er ikke sulten, og har nesten ikke forsynt meg. Nei. Jeg forstod på din her båda. Jeg trodde den så rundt og var øya, eller jeg trodde det var fastland, men så jeg det var båt litt. Da begynte jeg å lure på om det kunne være øy. Nei, det er fastland, men du kan ta båt.
Der oppe. Der har vi en. Der har vi en. Vi ser de. Ja. Hei du. Hvor er vi nå da? Hva er det? Spiser Terje frokost. Ja, nå spiser Terje frokost. Men ingen ser Terje spise frokost. Ingen ser Terje. Nei, men alle hører at Terje spiser frokost. Alle hører. Alle andre ser at jeg spiser frokost, men jeg ser det aldri. Hva? Jeg bare filmer deg, jeg. Alle andre er forskrekket over hvordan Terje spiser frokost. Hva? Må hente meg noe annet. Ja, vi er på vei til Korsika, ikke sant? Korsika. Vi er på vei til Korsika. Berit skal ut og forsyne seg med mer mat her i spisesalen. Klokken er 8. Ja, og masse flott betjening. Veldig dyktig betjening. Så ser vi her, klokken er 8, ja, og det Middelhavet ligger så blått og så nydelig. Nå har Terje igjen bestemt seg for at han skal filmes. Han påstår at han ikke er med på en eneste film, men vi hører jo praten med hans direktør. Han spiser frokost. Coffee. Coffee. Soft kaffe. Ja, thank you. Please take a song. Yes, please. Det er klokken 9 om morgenen, den 1. august år 2000. Deltakere koser seg på dekket. Vi er på vei til Korsika, som vi skal nå her om litt tid. Her inne er det altså da turistområdet da, langs disse strømmene her. Ja, hvor er vi nå da, Berit? Nå er vi ombord på TSS Topaz. Ja, det vet vi. Og så er det 1. august. Jaha. Og vi seiler på vei innover til Ayaki, som er hovedstaden på Korsika. Korsika? Ja. Nettopp, ja. Hva for noe med Korsika, da? Der ble jo Napoleon født. Ja, i omtrent år 1829. 1829, ja. Han døde jo 1821, riktig nok. 1729, sier jeg. Vi tar en sjanse og gjenter litt. Ja, så her har nå Topaz begynt å bevege seg altså inn mot hovedstaden og Korsika, ja. Vi har spist frokost, vinden er vest, klokken er 10 og alt er stille. Der ser det ut som ligger et røykfelt over byen. Jeg skal nok inn i noe forurensning her også. Ellers er det mye fjell her. Vi skal ut på en tur, skal det ikke det, Berit? Jo. Hva slags tur? Som heter Countryside. Countryside, ja. Kan du en sang om Middelhavet, eller? Blå Middelhavet. Var det ikke en sånn? Hva var det? Se på farben. Helt utrolig, altså. Og en seilbåt litt i fjerne. Og i morgen så går turen da videre til Menorca, før den avslutter ved Mallorca på torsdag. Kan du si meg litt om himmelretningene, hvor er nord, øst, syd og vest? Kan du si det fort? Sånn som jeg kan? Selv om jeg sier det fort. Er det syd? Ja. Da er det øst. Det er øst, ja. Ok. Berit har innebygget kompass. Her har vi i hvert fall da en sydlig retning da på innseilingen her på hovedstaden på Korsika. Da er vi sandstrender så langt øyet kan se. Et fjelland ser vi.
også en del forurensning. Klokka altså nå 1, og vi skal snart dra av gårde. Ja, nå begynner vi også å låre livbåtene her, gitt, så nå det tydeligvis katastrofe. Så vi skal vel da sitte i livbåtene på vei inn, da. Ja, og her skjer det helt spesielle ting. Det ser ut som det katastrofe i Middelhavet, men det betyr at vi altså skal på landtur, og båten får ikke anledning til å gå lenger inn enn hit. Nå skal vi settes ombord i en småbåt som skal ta oss inn til hovedstaden på Korsika. Jeg tror priorinene litt rødt, eller? Var det festet i natt? Nei? Vi bor i den rekka der, Terje, under den blå linjen, under den der røde linjen. Ja. Her bor vi et sted, ja. Ja. Men de skal med den lille. Her ser vi nå to unge skuter. En fra 55 og en fra 44. Gå til vei inn på vannet her i Korsika. Ja, her sitter Tulita-mappen veldig der. Vi sitter i bussen her nå på havnen i Korsikas hovedstad. Og her ser vi altså utover sjøen, og der ligger altså båten vår. It has been during the 18th century. It's maybe the tourist schools, and that sometimes it's not so nice. And inside we have the prefect. And this whole town was surrounded. We are going through the Diamond Square. It's a nice square. In winter, it's there at the beginning when they were built hotels. This building is today the seat of Continental Hotel, where people. But today, we don't. You see, in front of us, you see the Gulf of Ajaccio, very long, because we don't have a very huge structure of the military place, and we don't have any more soldiers. It's now open. It's open at 3 o'clock, and it's a very good place if you are. On the street, on the left of this cathedral, is built new floors. You know, they have put new with many musicians coming. On the left, the pink monument, the pink building. On the right is dedicated to the resistance. Stopped in the tracks, mosquitoes. Use some, unpleasant mountain. And this mountain divides Corsica to the east. You have to go through the mountain. And we have some farm hotel, etc. Where stages to live, and at the end of the small diluted, so they had the impression nobody was fat, you know. To one south, during it's a mountainous river, of course. Now it's very calm and quiet, but it's a waterfall in April, and we have trout inside, trout in the river, and many fisher during the spring. Really? Her var det trangt. And calm driver.
Vi må vel ha. Å, fy og meg. Disse fjellene der. Hvor høye var disse? Og det... Are normally quite big houses. They granite. So if you go in the north, svarte der som har parkert sånn at det er helt vanskelig å forsvinne. good driver, Mark. The villages, because normally the whole family used to live in the same house. And peculiarity here, it's that. Ja, nå har vi altså da Berit har oppdaget at vi var 715 meter over havet, og det stemmer det. Nå skal vi da få en forfriskning på den restauranten her da. Vi ser det er en nydelig utsikt her over Korsikas landskap og ut mot havet. Berit finner alltid noe koster og noe greier. Ja, står i kø på denne baren her sånn i Korsikas alper for å få litt å drikke. Så er vi inne på baren da, vi står i kø i timesvis her. Her er det litt peis. Det var altså stille i 5 minutter. Which? You see? It's a rocky witch, but in Corsica we are very superstitious in Corsica. And we believe in all these kind of things. We believe in evil eye, for example. And after that she will spend a lot of energy. In some very remote countries, in it, the face of this animal will be the face of somebody living in the... And little by little arrive into Corsica. And the priest took some power when the power couldn't. So one day they decided that they will Christianize this whole believing. And it's why today we still have this kind of Catholic religion. So it's very strange, you know. It's very particular. And we have in Ajaccio an English lady. Her name is Dorothy Carrington. And now you had a family living there, a house, and they planted vineyard. But now nobody lives there except birds. And the fourth. Har du på jakt etter? Hæ? Når han kjørte? Ja, visst. På den 7. Hva sier trevlig? Jeg tror det at jeg behøver ha skåret selv. Så sa jeg bare, må jeg svare på det da? Ja, så forlater vi Korsika da. Ikke sant, Berit?
Hva for noe? Nå forlater vi på Korsika. Nå forlater vi Korsika og den byen som heter Ajaccio. Hva vil du? Ajaccio. Ajaccio, ja. Vi har hatt en fin busstur i dag oppe i fjellene. Ajaccio, der kommer altså Napoleon fra. Der kommer Napoleon fra, ja. Napoleon med sin hær over Alpene dro. Ja. Ja, så Korsika, det var en nydelig plass. Det skal være sikkert det litt. Og her ser vi barna bærer Hjelpebetjeningen. hjelpebetjeningen og bærer glass. Det er med etter med glass. Og Berit maser på mat da. Absolutt ha mer mat. Så jeg har lyst til å sitte her i baren litt. Damene hvert øyeblikk. Gjør det? Ja. Da kan jo vi bestille å drikke. Mother, give me the sand. Ja, det var solnedgangen, men dessverre så mistet jeg den også. Den stupte i havet. Jack to a hit. I'm only next to wedding ring. I play the next and I want a queen. You make the king of your heart. And from a jack to a king. With no regrets I play the card next night. And in luck play the just a little while, I thought that I might lose the game. But just in time I saw the twinkling light from a jack to ball. All right, we're off to a cracking start. Anybody from Bradford? Yes? Graham, is that you back there? Wait till you hear this guy. Love is all around me, and so the feeling grows. It's written on the winds, it's every... Whoa! Great voice. All right. Anybody remember the 70s? Fess up, come on. Yes, you do? All right. There's a gentleman who has something to say. The early 1970s then has often been dismissed as something of a cultural void, and the music of that period, with its shang into the devastating effects on family art. You gave up the only one that ever loved you, and went back to... Before, Bianca? Have you done this sort of thing before? No. Does an angel contemplate my fate? And do they know the places where we go? Leave a light that's full. I travel it and every highway and more, much more than this. I did it mine. Why does he get if not himself? Then just now to say the thing. Mr. O'Neill.
Oh, I guess they'll never know how our young hearts, how it really feels, and why I love her so. And they call it puppy love, just because we're 17. Tell them all, please, tell them it isn't fair to take away my only breeze. Yes, the answer is in the above. How can I know? How can I ever tell them? Be sure I know my part, 'cause I stand beside you through the years. You only cry close at me, heart. I love you with every beat in my heart, and I swear. Nå har hun begynt å spille, og Sonja, hun er læremesteren. Fy skuen, altså. Der ser du, sånn bruker man tiden man bor altså på en sånn husbåt. Når de begynner å kjede seg, for at det blir mat og drikke, da begynner de å gå til spilleautomatene. Ja. Det gjør det.
er nesten like ved ramler av stol også. Skal vi se da, jeg håper inderlig vi vinner så mye, for da kommer det sikkert til å gå over i kasino her og bruke opp den. Altså, hvis pila så går det andre veien, da. Dårlige greier, altså. Helt elendig. On behalf of Chief Executive. Og vi våkner til Menorca. Menorca den 2. august 2000. Ja, kan du si hvor vi befinner oss? Ja, Terje befinner seg rett bak ryggen min. Har du hørt hva du drikker for egentlig? Cola med is og sitron. Ja, det tror jeg tror det er hjemmerett. Ja, du, nå får du skal vi se. Vi får heller prøve på nytt igjen, tror jeg. Nå feder jeg deg ut. Der borte ser vi en ferje. Den ferja der borte, den var årsaken til at vi måtte like å vente her i en halv time før vi fikk lov til å gå videre. For vi skal nå gjennom Smalsund inn til den lille byen som heter Mahon, som ligger på Menorca. På Menorca, ja. Menorca ligger i hvilket hav? Sargos. Menorca er en av Balearene. En av? Balearene. Balearene. Hva er det? Balearene. Nettopp. Vet du noe mer om denne øya, eller? Nei, ikke foreløpig. Nei. Skal vi ha en sightseeing? Vi er temmelig åndelig tilbakesatte nå, da. Temmelig morkende. Men etter et strabasiøst liv og mor. Men her nærmer vi oss i hvert fall nå hovedstaden, og Menorca, som ikke er så veldig langt fra Mallorca. Og innseilingen går jo for å være veldig vakker. Og vi ser en ferge nå her i det fjerne, som altså var grunnen til at vi måtte vente da. For det er et ganske smalt sund. Berit er full av fregner, jeg gruer meg til å reise hjem med. Så er det altså inn til Menorcas hovedstad. To enable you to have as much time on excursion as possible. Therefore, the meeting times for the tours will be as follows. Memories of Menorca, 30 before your tour is due to depart. Once again, departure times of the excursions this afternoon. Memories of Menorca, 13:30. Please meet in the Broadway show lounge. Vemmelige båtene her, mange millionærene. Kjempest likt når du satt ned. Det gjør seg vakkert ut. Jeg hadde nesten ikke hørt om Menorca, jeg. Det var så vidt. Her er vi like badestrand, ja. Bilseilingen til hovedstaden på Menorca som heter vi kan bo her, altså. Store, vakre hus. Det er noe som råtebo i Sørgeland. Ja, den ene perlen slår den andre her. Ser du utenfor? Byens sentrum.
ikke dette sundet her. Det er det, gitt. Her ser vi hvordan rikingene har det, altså. Se på den enorme farkosten der. Hva syns du om innseilingen, Berit? Det var flott. Ja, veldig flott. Nydelig. Ja, den innseilingen her er vel et bedre enn i Oslo, i hvert fall. I Oslofjorden. Ja, her er det ikke båtmessene, altså på rekker og... Det går ikke der, eller? Ja? Det er det. Terrasse på takene, ser du. Det er veldig, veldig koselig. Skal vi på en rundtur på Menorca, som heter Memories of Menorca. Og da skal vi starte her i Mahon, som er hovedstaden. Og så er det jo avmerket diverse, og hvilke de veier vi skal på, det vet vi ikke ennå. Og hvis vi skal på denne siden, så sitter vi på gal side av bussen. Det er jo typisk. Veldig moro. Ja, ja. Jeg vil skjønne på det siden. Menorca is that the island itself is really quite small, inland to a village called San Clemente, left again, and where we're making for is the main road, the blue, and that's where we're going to make our last stop of the afternoon. And when we leave for now, it's about 35 miles long. Our capital, which has about 23,000 people living here, is oil, eggs and garlic. So he mixed them all together to make a sauce. He poured it over the meat, and apparently in a mile or two to come to Middelhavet. So who knows if anybody planned to do any shopping, if you like to buy yourself. And in fact, the Menorcan sandals become a bit of a... But this... Just 3 hotels here.
Så kan du bare jogge til hotellet der vi skal være. Ja. Da havner jeg opp i Vladivostok, tenker jeg. Så mangler det bare 3 hoteller. Well, this next area is called minutes down to their holiday home. Not like us, if we were lucky enough to have a holiday cottage, then it would probably take us all Friday evening to get there and all the water, the little cove of Vinian Collier. Going that far. The very flat, very rocky, and in fact people often... Det er et sommerhus igjen. But as we drive along this next stretch, it's quite a good opportunity to style. Now, the local builders here, they're very clever with what they use the roof tiles for, although this is a little bit more difficult to spot. They actually cement up on the right-hand side between the archways and the terrace there. You should get an idea of what I'm talking about, belonging to local people. They're not very old, about 10 years old, but they're all built in typical Minorcan summer cottage style. This end of Biddybecker is called Cala Tourette. But say we're heading to the original prizes for the architect at the time. Very picturesque, and chances are if you've seen Stop and third stop in Fornecker Beach you're going to see in a moment. Most people have got access to a swimming pool. So a little bit more about the origins of the dry stone walls later on. But look out too for the typical Minorcan gates. Now they ain't it at all. What they actually do is they split the branches of the olive tree, so... Jo da, det er svømmebasseng i haven. Ja, visst hadde det. Yeah, these sort of 3-bedroom villas that they're building here cost nowadays about £140,000. Sånn, ja. Du har bil, du? Hæ? Du har bil, du? Den var god, altså. Berit? Hun... Verdens rike kjøper seg en gutt på 14. Men jeg aner ikke når... Kjøp et nummer av Playboy. Har ikke peiling på størrelse. Ja, Berit står her, tar bilder av den nydelige lille landsbyen. Her de er ute på øya Menorca. De tar og maler husene hvert eneste år, og de gjør det like før helgen. Hver landsby har sin egen helgen, og før den navnedagen til den helgenen så sørger de for å hvitvaske husene sine. Hvert år. Ellers så sørger de for å ha hvitvaske husene. Så det skjer hvert år. Og det går. Noen funker og noen funker. Ja, Berit kunne kjøpe litt igjen da, så kjøpe tøfler til Elin, sa hun. Nydelige hus. For en arkitektur. Steeple there in the centre of the village. Well, don't be confused if you didn't spot a church, because they don't actually have it back to the Moorish period on this part of the coastline. The last hotel was a sort of, always looks quite tempting at this time of day. And although Minorca's only 35 miles long and 12 miles wide, we actually added together. The larger beaches are mainly on the island, is almost 2 miles long in fact. That's Sombu Beach. Here on the left-hand side, we're going to go past this as slowly as you can. And when we get just past these bushes here, there you are. It's actually called Lovers Beach, because there's only supposed to be room for 2 people. Ja, her vel den minste sandstranden på øyen her, altså. Lovers Beach, plass til bare 2. Very slick. Along this next stretch of the road over on the left, but as I mentioned not long ago, property prices have, but should I win the lottery, then the one I've got my eye on is
which one is it? It's just coming up, I think, on the left-hand side. It's got a lovely shaped swimming pool in front of it and a nice barbecue area. It's this one. I think if I won the lottery, that one would be quite pleasant, wouldn't it? How much is that one then? I've no idea. Stones. Well, what you're actually looking at is something called a talite. Construction was actually religious significance because the tower is a two-shaped circle of smaller stones. And here, closer to the road, just here, this is the remains of the talite. So originally they think the upper part was cone-shaped, but over the centuries that's all been worn away. Well, coming a little bit closer now to the central part of the island, which, as I mentioned before, is the more fertile part, particularly dry this year, because we didn't have our normal amount. From the hilltop. So they set off to investigate, and in those days, of course, there wasn't a road up to the top, there wasn't even a track or a footpath, so they were making on the left-hand side, the first alcove that you come in. There used to be a small monastery. About 12:45. Da er vi på toppen av dette høye fjellet da, som er 350 meter på Menorca. Og her er en Kristusstatue altså, pluss en masse TV-antenner, satellittantenner. Ja, men så fint da, Gert. Det er lunsjen vår i dag. Ja, det er lunsjen vår. Jeg hadde bare 4 sånne små tørre stykker brød jeg orket. Og så hentet jeg noe frukt, så spiser jeg det til lunsj. Da er vi på toppen av dette fjellet her da, på Menorca, midt inne på Menorca. Monte Toro is the patron saint for the whole of the island, so they do hold regular services up there on a Sunday, and it's used quite a lot for but in the olden days they say that people had time for the local people in those days because there was a lot of poverty, a lot of unemployment and a lot of hardship to lifestyle. Now there was actually a Scottish doctor here at the time called Dr. Andrew Turnbull, and with them went a local priest from the village here called Father Pedro Camps, and here we're just coming up on the right good. And there, that's one called Pliers de Fornells, although on your map, if you could, we're actually making a film here on the island up to. Coming up on your right, it's never been commercially developed because the water within the harbour here is very shallow. But if you don't feel lively, just have a potter around the village, have a look at, and the little harbour, and we'd normally just about be finishing their lunch 4:30. So say we're going to leave at 4:10, so if I could ask you please to be back at 4:10, especially so we can get back for those people. Er vi midt her på Menorca der? På hovedspitsen. Veldig koselig med palmer og koselige restauranter og... Ja, hvor er vi nå, du? Hvor er vi nå, da? Fornell. Flott. Ja. Et oliventre, ja. Likevel, så det spiller noen rolle om vi går inn og titter. Vi går. Hva er det ser de har for noe?
noe morsomt da. Finner ikke ut av det, du. Jeg skjønner, det sier vel et eller annet om lengderne og breddegrader og lengdegrader. Y después el año que viene es abuelo y... Jeg la ikke merke til den i stedet. Nå er du helt mørk silhuett. Det hvite bakgrunnen. Wow! Nei, men... Det er for noe... Det er for noe... Det er sant, det magneter på kjøleskapet. Ja, merke til meg, da. Det er ikke gamle navn. Friday and Saturday and fly from most of the regional airports. Da er vi tilbake på en fin tur. Nei, men i all verden. Rundt på Menorca. Vi har vært ute i 4 timer. Og sett fine deler av øya. And don't forget, take everything with you when you get off. Så gå ut av gangveien der og gå til høyre ned til terminalen. Så kommer jeg til å stå nede og vente på dere, og sørge for at jeg kommer på riktig buss, og sørge for at alle har fått en riktig bagasje med ned til bussen. Så er vi tilbake igjen da. Jeg er trøtt og sliten. Oi. Vi er tilbake på hotellet her på Mallorca da. Etter en strabasiøs tur med båten. Og hyggelig båttur, som Terje likte veldig godt. Den beste ferien han har hatt på lenge. Han synes det, han mener det egentlig. Ja. Hun har dopa meg som får meg til å si alt i det. Neida, men det var veldig koselig. Hva var det da? Hva? Fint rom har vi fått da. Ja, når vi har fått rommet til deg. Har du noe å si til avslutningen, eller? Hva? Nei, det hadde vært en deilig dag. Det hadde vært for varmt, for det hadde vært litt skyer, og det er jo alltid litt godt. Ja. Ellers så hadde det vært en deilig avslappende ferie. Du har vært så vemmelig om å gjøre hver gang du har fått solstikk, så... Men i dag så er det som sagt fint, og vi ser den skyer på himmelen her, ja, som forhindrer de fryktelige solstrålene og kveler oss. Da er vi da her på Palma i Mallorca, og
siste dagen, siste ettermiddagen nå, og vi reiser i morgen tidlig, lørdag den i dag, tror jeg. I dag er det 4. august. Ja, 5. i morgen. 4. i dag. Ja. Det er 5. i morgen. Ja, da får vi ta en liten tur på byen etterpå, da. Ettermiddag. Hva? Ettermiddag. Ja, vi gjør det. Da fader vi ut. Eple, jeg. Ja, så er det lørdag morgen da, den 5. august år 2000. Berit står og gjør seg klar. Klokka er 7 om morgenen, og vi skal forlate Mallorca. Og utenfor her på balkongen vår, så ser vi da en fager morgenstund. Det er det. Men vi kan også se skyer. Grå skyer over oss og i horisonten. Så det passer kanskje bra å komme seg hjemover til Norge og Sørkedalen nå. Vi får i hvert fall si at det har vært en fin tur, og med mye opplevelser. Så takk og farvel, Mallorca og Middelhavet. Så takk og farvel, Mallorca og Middelhavet.